Nå har vi jo dekt mange ting, mange sider ved norsk utenrikspolitikk, særlig med vekta på sikkerhetspolitikk. På et nivå så er jo det politiske spektret er jo mye bredere enn det dere er. Selv om det er også ulike faglige posisjoner, mange punkter dere er enige i. Men jeg har et spørsmål som jeg tenkte, jeg vet ikke hvem som vil svare på, men kanskje du først, Rolf. For vi har snakket mye om omfattende endringer i det internasjonale systemet, om Kinas rolle, USAs litt andre posisjon, også endret kanskje strategi, endret teknologibase også i USA. Snakket litt om Europas endret rolle, forhold mellom utenriks- og innenrikspolitikk, hvordan økonomiske virkemidler, cyber, etc. kommer knyttet til å bygge motstandskraft. Hvis du skal si noe, prøve å si, er sånn at vi, for det er jo viktig med kontinuitet i norsk utenrikspolitikk. Står vi nå for en slags posisjon med mer radikale brudd i norsk utenrikspolitikk? Eller hvordan er dette egentlig små krusninger? Eller er vi i en mer radikalt valgsituasjon? Det første spørsmålet. Og det andre som henger sammen med dette er jo at det er poeng å ha konsensus om norsk utenrikspolitikk. Det er ofte sett på som viktig. Men mange av de spørsmålene som vi har tatt opp her i dag, spørsmål om forhold til Kina, spørsmål om forhold til Russland, spørsmål om forhold til NATO, forhold til EU, og ikke minst spørsmål om forhold til FN og multilaterale. Det er jo tema som ofte er på en måte knyttet, det er ulike politiske syn på de spørsmålene. Så står vi også, så har vi på ene siden mer, får vi mer av et brudd i utenrikspolitikken, og det andre er, vil det være mer strid om utenrikspolitikken? Det har vært såkalt konsensus om norsk utenrikspolitikk etter krigen. Samtidig så har det jo vært betydelig støy i alle faser, og betydelig konflikt knyttet til graden av integrasjon i alliansen, både fra høyre- og venstresiden. Husk at når vi diskuterte kommandospørsmålet tidlig på 50-tallet, og det ble etablert, så var det aktører i Stortinget fra det vi kaller høyresiden, som begynte å snakke om at vi nå går inn i et militærdiktatur. Så vi må ikke på en måte begynne å innbille oss at det har vært så å si fred i den hjemlige diskusjonen om sikkerhetspolitikken. Og jeg tror ikke det er noen store forskjeller når det gjelder Kina, når du ser det i et videre perspektiv. Det er klart vi er i en brytningstid hvor vi nå må begynne å ta inn over seg oss at den kanskje euforien, eller skal vi si den litt lavmælte tilpasningen som vi hadde etter avtalen eller arrangementet, at det forventes av oss, ikke bare fra amerikanere, men fra europeerne, jamført investeringsavtalen, at vi må, som amerikanere i gamle dager sa, at vi må stand up and be counted i Kina-spørsmålet. Men vi har jo alltid muligheter for å finne et handlingsrom i samarbeid med europeiske stater. Så jeg er ikke noe redd for det. Det eneste store spørsmålet som ligger der, og som flere har vært inne på, det er jo forholdet til EU, som er en dynamisk størrelse, hvor EU utvikler seg hurtig, også på det sikkerhetspolitiske området, ikke hardcore security, men på alle andre områder, så fremstår EU som en stadig viktigere aktør. I denne situasjonen så er det altså stillhet i det norske rom om forholdet til EU. Og det er en ganske krevende situasjon. Mm. Det er kanskje noen av dere som har sett Financial Times i dag, så er det større intervju med Armin Laschet, som er kanskje neste tyske kansler. Og han sier jo at Europa må stå litt friere i sitt valg av Kina-politikk enn det Biden har sagt. Så det kommer man ut med bare dagen etter, eller to dager etter at Biden har flyet lettet tilbake til. Så klart at dette kommer til å være et vanskelig tema. Ole Jakob, mange nordmenn føler seg som barn av FN, og til og med norske barneskoler, og til og med, jeg tror barnehager også arrangerer nærmest et FN-tog på høsten i oktober, eller når den FN-dagen er. Det du sa i dag, det var på en måte en slags brandfakkel inn i det systemet. Hvordan ser du det, liksom, det politiske valgene og politiske stridstemaet rundt den siden av norsk utenrikspolitikk? Altså det med bistand har jo lenge vært et tema, men også på innretningen. Er det et politisk tema? Altså, det er vel
Først og fremst tror jeg er politisk vanskelig å gjøre noe med det såkalte 03-delen av statsbudsjettet, altså det som er bistandsmidler. Der, i hvert fall sånn som jeg leser det, så er det vanskelig å se for seg sånn som det er nå, at man rokker veldig ved hvor stor prosentandel man skal gi. Altså litt av forklaringen på norsk politikk overfor det multilaterale systemet har jo vært at det har vært en sånn trifecta. Det er liksom både støtte til regelbasert internasjonal orden. Det er også en kjempegod kanal for norsk bistand, fordi man kjører det gjennom disse organisasjonene i stedet for å forvalte det hjemmefra. Og gitt at du har 1% mål på bistand, og du har hatt ganske omfattende økonomisk vekst, så har det liksom nå vokst til 40 milliarder kroner per år. Samtidig som det er cap på hvor mange ansatte kan du ha i norsk forvaltning. Ikke sant? Og de pengene tenker man også kan kjøpe. Du kan kjøpe deg politisk innflytelse. Ikke sant? Så jeg tror den... Ja, jeg ser ikke helt at det kommer til å skje noen store endringer på hvor mye det er bistand og mye andre. Men så er neste spørsmålet regler for hva som kan telle for bistand. Det er en diskusjon i Norad plus om globale fellesgoder og utfordringer. Klima, helse og så videre, hvor jeg tror det er litt ny tenkning på vei opp, knyttet til hvordan skal vi prioritere de bistandsmidlene, og hvordan kan vi se det kanskje litt opp mot bredere utenrikspolitiske interesser. Men der er det en sånn skillelinje, hvor det er noen som mener det er bærekraftsmål eller fattigdomsreduksjon som skal være det viktigste, mens andre har en mer sånn, ja, kan vi kombinere et mål om fattigdomsreduksjon og utvikling med bredere utenrikspolitiske interesser. Jeg ser ikke at den forsvinner med det første, men jeg tror på samme måte som at vi har denne konsensustradisjonen i norsk utenrikspolitikk, så er det først og fremst produsert av de strukturelle rammebetingelsene som Norge har. Jeg tror den konsensusen vi har er mer en refleksjon av at det er ikke så mye forskjellig vi kan gjøre, med unntak av spørsmål om EU-medlemskap. Vi ser på andre land i samme størrelse som Norge. Det er ganske stabilt hva utenrikspolitikken handler om. Og det er mer med det strukturelle enn med det innenrikspolitiske å gjøre, tror jeg. Til Pernille, altså, du snakket om Norges forhold til Europa, og klart ting endrer seg. Det er jo sånn at Norges forhold til Europa er jo ikke bare EØS-avtalen. Vi har et lappeteppe av avtaler. Vi har nesten 100 avtaler med EU, der EØS er klart viktigst, selvsagt. Og Norges tilknytningsform til EU har jo utviklet seg stadig etter hvert som EU har utviklet seg. Og egentlig så har jo byråkrater og politikere vært sånne små knipplerska. De har sydd på stadig nye lapper hele veien. Resultatet er jo dette komplekse bildet. Og så hvis vi sier at hvis du leser partiprogrammene og det som ligger da, og gir for seg meningsmålingene og andre ting, så, og regjeringskonstellasjonen i Norge, så er spørsmålet om EU-medlemskap er jo helt uaktuelt. Men da blir spørsmålet, er det nå slik at vi bør sy på noen nye lapper i dette lappeteppet? Eller er det sånn at du skal lage inn, for hvis du noen fine lappetepper har ofte en eller annen bord på toppen, eller en eller annen form for strategisk overbygning, som gir at du gir en slags retning til samarbeidet, som gjør at du kan løfte ordskiftet da, ut fra det tekniske i EØS-avtalen, til et slags reelt ordskifte, også om noen av disse utenrikspolitiske spørsmålene. Det lå jo en mulighet med brexit, til at EU kunne begynne å lage den type strategiske samarbeidsavtaler med ikke-medlemsland. Men britene valgte jo ikke gå den veien, og EU har egentlig brukt brexit-prosessen til å definere tydeligere hvem som er innenfor og hvem som er utenfor. Så hva tenker du om, hva er mulighetene for å lage et strategisk partnerskap eller sy på en lapp da, enten som en bord på toppen eller som en ny fargerik lapp langt der ute? I teppet. Nei, det var litt av det jeg ønsket å signalisere med det innlegget mitt, at jeg tror vi er så tett koblet opp til EU nå. Jeg tror, altså man kan selvfølgelig sy på lapper hele tiden, men jeg tror det avtaleverket vil bli såpass komplekst, og det som vil gjenstå, er det vi kanskje trenger mest, er å være med på noe av beslutningsprosessen, og være inne i det, og det vil vi ikke få mulighet til uten fullt medlemskap. Så jeg synes det på en måte burde være på tide, og når man er forsker og forsker på EU, så er man alltid forsiktig med å på en måte være for tydelig i EU-saken. Men samtidig så synes jeg det er riktig nå, vi som jobber med disse spørsmålene,
EU har utviklet seg veldig, som jeg sa i innledningen. Det har skjedd store endringer på 30 år. EU er noe helt annet enn det der i dag. Og fordi vi i Norge ikke har hatt en ordentlig debatt om det, og ikke egentlig en offentlighet som har ordentlig gått inn i hva som har skjedd i EU, så har man heller ikke fått en offentlig informert på en måte befolkning som vet hva som foregår fullt ut. Og jeg tror det skaper noen utfordringer. Og så tror jeg at vi trenger noen politiske ledere som tør å bryte med det den selvpålagte restriksjonene på en måte, med å ikke diskutere dette. Så jeg tror du spør om det med en ny lapp. Ja, selvsagt, man kan fortsette sånn, og Norge blir sett på som en konstruktiv partner, så det er ingen store utfordringer i det. Vi kan fortsette, men jeg tror at det er noen begrensninger til hvor i stor grad vi kan nyte godt av EU, som jeg mener nå er en sikkerhetspolitisk begrunnelse for å knytte seg tettere opp. Og der ligger det noen begrensninger. Og jeg tror ikke den borden du snakker om, som kanskje var en mulighet hvis Storbritannia hadde vært villig til det, kanskje den fremdeles er der og vil komme tilbake igjen. Det skal man jo ikke se bort fra under et annet britisk lederskap. Og en annen. Når tiden går, så vil det kanskje finnes andre muligheter. Men sånn som det ser ut nå, så tror jeg ikke det er den mest realistiske. Ok, jeg beveger meg bare bort fra det. Så tenkte jeg å ta et spørsmål til deg og Karsten. Det er egentlig to spørsmål. Fordi at vi hørte innledningsvis her nå, Federica Mogherini og Richard Fontaine. Hvis, slik jeg oppfatter det litt, så sier det at ja, Norge har noen muligheter fordi at vi nesten står utenfor disse klubbene. Vi oppfatter nesten Norge som å ha større utenrikspolitisk frihet da, ved at vi, og også at vi har økonomiske ressurser. Og slags, jeg tror Jonas Gahr Støre kaller det et slags politisk overskuddsland. Så vi kan. Hvordan ser du på det? Altså, er det sånn at vi har egentlig mer å gå på i å knytte oss sterkere? Du var inne på dette bilaterale samarbeidet. Du nevnte at det bilaterale samarbeidet med USA er nesten sterkere og viktigere for Norge enn samarbeidet innenfor NATO. Så ser du liksom den friheten vi har til å kunne gjøre ting bilateralt, den er viktig. Og særlig viktig. Det ene spørsmålet. Det andre, skulle jeg gjerne hørt ditt synspunkt på dette med cyber. Du kanskje leder jo vårt senter på cyber, og du snakket egentlig veldig mye om tradisjonelle sikkerhetstrusler, og mange av dere har gjort det. Men hvordan er det sånn at den nye teknologien også endrer litt på dette oppsettet, både på sårbarheten vår, og hvordan vi best kan forsvare oss mot det? Det har jeg mer enn ett minutt. Da har jeg mer enn ett minutt. Ja, takk skal du ha. Ja, altså, på det bilaterale forholdet til USA, og alt det her, la meg understreke at NATO og bilateralt USA, det henger jo sammen. Det er jo ikke enten eller, det er både og. Jeg tror nok allikevel, som Ole Jakob og andre har vært inne på her, at ja, vi kan gjøre ting, og Norge, vi fremheves av disse som vi så på videoskjermene, som vi har en unik rolle. Jeg tror nok vi er ganske tett på det internasjonale, og vårt nasjonale handlingsrom er ganske begrenset som en sånn aktør utenfor det hele. I noen sammenhenger kan det være en poeng å være frikoblet, men stort sett så er vi en del av det. Og det jeg tror med den debatten her handler om, også med EU og multilaterale, er jo etter demokratiske verdier. Og det er også den bekymringen vi har når vi ser på USA for eksempel og polariseringen der, men Polen, Ungarn, alt dette her, det der skulle jeg ønske Norge kom tydeligere på, for der er vi veldig sterke. Det er jo det vi liksom er, vi skryter av at vi er så gode på demokrati, men da synes jeg vi skulle være litt mer fremoverlent internasjonalt i Europa og internasjonalt også ved å fremme dette her og styrke dette, styrke rettsstaten, styrke demokratiske institusjoner. Det tror jeg mye av denne, også dette diskusjonen om EU også handler om. Og der kunne vi virkelig bidra, for der er vi ganske gode. Trepartssamarbeid, vi har mange modeller i norsk demokrati som hvis vi kunne selge internasjonalt. Cyber. Som det har blitt sagt mange ganger, det er jo ikke US, det er jo ikke NATO. NATOs cyber-tematikk handler stort sett om militær cyber, altså militære kommandolinjer, militære digitale løsninger. I Norge og flest andre land så er jo cybersikkerhet et sivilt tema, og som sivile organisasjoner forholder seg til. Norge er et av verdens mest digitaliserte land, og derfor en av de mest sårbare for angrep.
Men vi har også etter hvert gjort ganske mye, i hvert fall i løpet av de årene jeg har fulgt med på det her, blitt veldig mye bedre på å organisere oss og sikre oss. Men utfordringen her, og dette går litt tilbake til en ting som Ole Jakob snakket om også, privat sektor eier jo det digitale på alle mulige måter. Microsoft eier programvaren, kablene er privateid, alt, nesten alt er i private hender. Så staten vil liksom komme til private og si hvordan kan dere hjelpe oss å sikre oss. Det er helt omvendt av tradisjonell sikkerhet, hvor staten liksom har avgitt til privat sektor noe sikkerhet på noen områder. Og der ser vi også da, sånn som disse G7-klubbene sånn som Ole Jakob pekte på, så er det sånne, masse sånne ad hoc-grupper som dukker opp av land for å lage kjøreregler for hvordan man kan operere internasjonalt. Men det er langt igjen, og vi ser jo på disse cyberangrepene som foregår hele tiden, at vi er ikke mål i det hele tatt. Så der er det en jobb igjen å gjøre. Mm. Ok, fullfører du ned, så kan dere hoppe opp og stille spørsmål. Og eller komme en korte kommentarer til deg, Pål. Du snakket om nordområdene, og du beskrev situasjonen som at du har på en måte samarbeid med Russland, men også noen elementer av konflikter i Russland. Hvordan ser du for deg? Nå tar Russland formannskapet i Arktisk råd, og det vil de gjøre frem til, ja, fra 2021 til 2023. For Russland så blir Arktis stadig viktigere, viktigere for deres økonomi, selv om det er knyttet i noen grad til fossile ressurser. Og det er også, tror jeg, viktigere i russisk mytologi og selvbilde og forestilling, etc. Hvordan ser du for deg Russlands politikk i nordområdene kommer til å være? Blir det et slags Russland som liksom kanskje vi har sett i Ukraina eller i Syria eller andre steder, som er kanskje ikke så forutsigbart og som er ganske brutalt, eller tenker du at Russland vil på en måte operere på en annen modus i nordområdene i tiden fremover? Og vil arktisk rådformannskapet for Russland innebære noen endring? Vanskelig spørsmål. Jeg har ikke fått utdelt noen krystallkule, men jeg kan jo forsøke meg på noen tanker. Det virker jo som Russland er opptatt av å holde ro i, på å si, holde ting stille, lavspenning også i nord, bortsett fra det jeg kalte nordområdene, ikke sant, som er strategisk sensitivt for dem, og som da, når det kommer noen nærme, så vil de reagere. Men ellers så er det som du sier, ikke sant, Arktis er veldig viktig for Russland økonomisk, og de ønsker å tjene penger både på olje og gass og andre ressurser der, men også på shipping gjennom Nordøstpassasjen, det de kaller den nordlige sjørute. Og skal de få til det, så kan det ikke være konflikt der. Og denne oppbyggingen av disse basene langs den russiske kysten er også helt åpenbart, synes jeg, knyttet til dette økonomiske motivet. Så jeg registrerer at det er mange som er veldig bekymret for at nå skal Russland ta over Arktisk råd. Jeg er ikke så bekymret for det, fordi jeg tror at Russland vil ønske å fremme en konstruktiv linje der, fordi de selv også er tjent med det. Så har de selvfølgelig sine særsynspunkter som de vil fremme der, som de gjør alle andre steder. Men igjen så vil alt dette her til sist avhenge av det generelle forholdet mellom landene. Altså hvis det blir full skjæring i forholdet mellom Vesten og Russland, så vil det også skjære seg i Arktisk råd. Men så i 2014 så ville ønsket jo Russland å videreføre samarbeidet på alle mulige måter, fordi de hadde lyst til å fortsette business as usual. Og da var det en del i vestlige land, herunder særlig Kanada, som ville stoppe. Men det fortsatte til tross for det. Det motsatte kan skje hvis man, altså Russland blir sure, for å si det sånn, i den perioden som kommer. Mm. Ok, jeg minner om det er lov til å hoppe opp og ta ordet her. Men jeg har lyst til å stille et spørsmål til deg, Ole Jakob. Nå har vi fått noen. Vær så god. Ta deg først. Ja. Hei, jeg heter Tuva Widskjold og er koordinatoren for den norske delen av den internasjonale kampanjen for å avskaffe atomvåpen. Og jeg har et spørsmål til Ole Jakob, som gjerne dere andre kan svare på, hvis dere har et svar dere også. Du snakker om bistand, men også at Norge har interesser av en regelbasert internasjonal orden. Norge har de siste årene valgt å stemme avholdende til at atomvåpen har humanitære konsekvenser på en resolusjon i FN, og vi står utenfor FNs atomvåpenforbud, vedtatt av et stort flertall av verdens stater, og som skal bidra, så formålet er at den skal bidra til å styrke nettopp normen mot atomvåpen. Så mitt spørsmål er, hvilke konsekvenser har dette,
at Norge velger å stå utenfor disse resolusjonene, eller stemme avholden til de, og utenfor den avtalen, for nettopp multilateralisme og en regelbasert internasjonal orden. Takk. Kjempefint. Tusen takk, Ole Jakob. Veldig godt spørsmål. Jeg tror at Norge på lik linje med andre land, de må håndtere motstridende krav og forventninger i sine omgivelser, som betyr at du alltid i alle lands utenrikspolitikk ser tendenser som kan være mer eller mindre klare til hykleri. Og i dette tilfellet så er det helt åpenbart, for det er en stor del av norsk utenrikspolitikk som handler om det humanitærpolitiske, hvor Norge har vært en pådriver. Og når det kommer til denne saken, av åpenbare grunner som handler om nære allierte, som andre vet mer om, så velger man å ikke gjøre det. Hvis det blir for mange sånne fra norsk side, så vil det bli lagt merke til, og da underminerer man sin egen posisjon som en forkjemper for det multilaterale. Men som sagt, jeg tror nok det er ikke bare Norge som har noen sånne hvor de står i en spagat. Norge står også i en spagat på klimaspørsmålet i forhold mellom energipolitikk og klimapolitikk. Så ja, jeg vet ikke om dere som kan dette bedre enn meg har lyst til å legge til noe når det gjelder atomfrågan. Ja. Jeg kan jo si et par ord. Altså, jeg vil jo påstå at Norge deler målet om en atomvåpenfri verden. Det deler også NATO, og det er litt opp og ned med amerikanske presidenter, men Obama var veldig tydelig på det, og jeg vil tro at også Biden-administrasjonen vil dele det målet. Så det jeg snakker om er virkemidlene, hvordan kommer man seg dit, og veien dit. Og det er der da Norge og alle andre NATO-land, og Sverige og de fleste europeiske land, selv om det er noen da, som har underskrevet, sier at nei, dette er ikke veien. Vi vil heller satse på NPT, altså Non-Proliferation Treaty, og de kjente veiene til det målet. Fordi hvor da synet er at denne avtalen å forby kjernevåpen er ikke i strid med de forpliktelsene Norge har de politiske forpliktelsene Norge har gjennom NATO. Vil du supplere det, Rolf? Vil du si noe mer til dette? Dette er jo et viktig tema, vedvarende tema i norsk utenrikspolitikk. Ja, det kan være viktig ut fra et normgivende perspektiv, naturligvis. Så er det jo da denne realiteten som man må forholde seg til, da. Det er to elementer i dette her, at denne atomavtalen, den vil jo ikke bli signert av atommaktene. Sånn at slik sett så vil den ikke ha noen praktisk betydning for deres atferd. Man kommer ikke til å tvinge USA og Kina til å gjøre noe med kjernevåpen gjennom en deklarasjon fra stater som ikke har kjernevåpen. Og så er det et fact of life at Norge er med i NATO, og det gjøres et poeng ut av at juridisk sett så er det ikke noen begrensning i NATO med hensyn til å slutte seg til, men det er en entydig politisk begrensning. De som har, så å si, har opplevd NATO på nært hold og forhold til amerikanerne, og sett det også historisk gjennom noen 10 år, vet at hvis man på en måte ikke har skjønt det, så vil amerikanere kunne bli ganske høylytte. Men om denne avtalen egentlig kanskje ikke har så mye politisk realisme i seg, slik jeg forstår for deg da, så er jo dette spørsmålet om at vi lever i en tid med ganske betydelig opprustning, også teknologiskifte, der noen av de avtalene som gjelder, som atommaktene har skrevet under, er i ferd med å enten liksom utgå på dato, eller at de ikke matcher, og det er vanskelig å få til noe nye. Så det er jo et annet spor for norsk politikk. Tenk å jobbe mer for å få på plass de andre avtalene som kanskje har litt mer kraft. Men Karsten? Ja, det var egentlig det som var egentlig mitt poeng. Det er kanskje det eneste som konkrete som kom ut av disse pratene med Biden og Putin og nylig, var at de skulle begynne å se på denne tematikken, uten at de vet helt hva som ligger i det. Men klart, de har jo forvitret og forsvunnet alle disse avtalene vi har hatt. Og det er helt klart på trenger en 2.0-versjon av disse avtalene. Men da kommer spørsmålet om Kina inn,
som en kompliserende faktor. Men det har også vært en viss utvikling på det vi kaller taktisk atomvåpen, altså, som jeg synes er et tåpelig begrep. Det er vondt å få atomvåpen i hodet, enten det er taktisk eller strategisk. Du vil helst slippe det. Men uansett, altså, mindre stridshode, kortere rekkevidde og slike ting. Men det, de kommer mer av de, og det kompliserer bildet. Sånn at det er behov for regulering, at stormaktene som har disse våpnene klarer å komme i dialog og snakke sammen. Det tror jeg er det viktigste. Så kan man diskutere veien fremover. Men det er overmodent. Mm. Jeg sier, det var et tegnere her, og det kommer et spørsmål, så det er også en ypperlig anledning for meg til å omformulere disse spørsmålene og prøve å ta dem med videre når de utenrikspolitiske lederne kommer etterpå. Men nå har vi... Øystein, vær så god. Takk for det. Takk for invitasjonen hit. Det er hyggelig å være på et arrangement med ikke bare så mange dyktige forskere, men også andre publikummere. Vi har vært litt inne på Kina, hvordan ting endrer verden og så videre. Men hvis du tenker liksom enda større bilde, altså maktsentrum i verden har jo i mange hundre år vært Europa, og nå flyttes det. Europa blir på en måte mer i periferien. Hva har det å si for mulighetene på en måte for Norge, men også for Europa? Jeg tenkte kanskje å være litt sånn konkret på spørsmålet da, til Pernille. Vil du si at den maktforskyvningen vi ser i verden i dag, du argumenterer for at Europa allerede er en pol, jeg er uenig i det, men spørsmålet er på en måte om den maktforskyvningen gir Europa større muligheter til å bli denne polen, til å bli en mer selvstendig aktør. Er det bra for Europa og det europeiske prosjektet at USA blir mer opptatt av Kina? Kina driver det frem europeisk samling, selv om europeisk samling samlet sett blir relativt mindre betydningsfullt i verden. Så det er jo noe paradoksalt her, da, at det er klart at både valget av Trump, Brexit og på en måte fremvoksen av Kina har ført en viss samling i bånd i EU. Det har ført et liksom tydeligere behov for å samle seg og for å skape EU som den tredje polen som eventuelt blir, men jeg mener jo at den faktisk er der i dag, fordi jeg mener at tror vi har en tendens til, som jeg sa i innledningen min, til å definere hva en global maktpolitisk aktør er utifra et litt sånn gammelt, litt foreldet trusselbilde. Så jeg mener jo absolutt fortsatt, selv om jeg skjønner at du er uenig i det, at EU allerede er en pol. Men den polen har vokst frem i løpet av de senere 10 årene, kanskje. Og det er mye av dette endrede trusselbildet og en globalt maktskifte som har ført til at det har vært mulig. Og selv om vi fremdeles ser at EU ikke er fullt ut en militær aktør, så har de også samlet seg på det området, og mye har skjedd der også de siste årene, selv om det er litt frem i tid før vi vil se at EU kanskje er en viktig militær global aktør. Men så spørsmålet om det er det som er definisjonen da, på en global aktør, jeg vil si at det ikke nødvendigvis trenger å være det lenger i dagens situasjon. Kanskje. Nå kan vi jo akademikere diskutere pol. Hva er pol? Definer, forklar. Ikke sant? Det er det det koker litt ned til. Men det kan være sektorpol eller noe sånt. Nå kan man jo på en snevrere felt enn det tradisjonelle. Kan vi kanskje finne EU, men ikke på det tradisjonelle. Men spørsmålet er jo om er det bra liksom, at Europa finner sin egen ståsted? Og da på bekostning av USA eller i konflikt, voksende konflikt med USA, så er svaret nei. Vår liksom, rolle som en sånn underpol av USA eller annet, et eller annet sånt nå, jeg tror det er viktig. Det beste vil være hvis vi kan være enige om å være uenige med USA på en del ting, og så utvikle en sterk europeisk identitet på det. Altså, som vi allerede ser litt på personvern og en del sånne temaer, som Europa er litt mer pusher på, eller om det er klorvasking av kyllinger, for det er for noe, ikke sant? Altså, det er mange temaer, for vi har litt annen tilnærming enn USA, og det kan være litt viktigere tema enn kylling, men det kan vi utvikle oss, det kan være positivt, tenker jeg, men hvis det går liksom at vi får en motstand, konflikt over Atlanteren, så er det veldig uheldig, så det må man unngå. Jeg har fått et spørsmål også på SMS nå, så jeg tenker vi må nesten avslutte med det. Det er et viktig spørsmål, for det ligger jo litt i forholdet mellom jeg må prøve å åpne den SMS-en. Spørsmålet til panelet om norsk utenrikspolitikk. Har vi sett en utvikling over tid i retning av mer realpolitikk og mindre idealpolitikk
eller balansen mellom de to omtrent som i tidligere tider. Og det tenker jeg henger litt sammen med en sånn fellesnevner for mange av de temaene som vi har vært inne på her. Om liksom, skjer en del endringer, vi må tenke litt om hvordan vi sikrer våre interesser, men også våre verdier, og også vår evne til å eventuelt eksportere eller påvirke omgivelsene våre. Så det et slags sånn kjerneting. Så hvis det gir en... Jeg vet ikke hvem som vil hoppe inn og svare først på det. Ole Jakob, vil du si noe om det? Og Rolf kanskje også. Som, ja, men bare, hvis vi skal ta liksom hele runden på under to minutter, så veldig kort. Jeg tror først og fremst at det var ikke så lett å få øye på at idealpolitikken var i aller høyeste grad realpolitikk tidligere, og at nå arter det seg litt annerledes. Så på ett nivå, ja, mer realpolitikk, fordi du har mer sånn eksplisitt konkurranse mellom særlig USA og Kina, delvis Russland, men kanskje viktigere at det var lenge vi ikke helt så at det vi kalte idealpolitikk var i aller høyeste grad realpolitikk. Det er mine two cents. Rolf, vil du si noe om dette? Det har også vært en sånn diskusjon i Norge om godhetstyranniet og ulike tradisjoner i norsk utenrikspolitikk. Da. Olav Riste og andre har kartlagt og liksom ulike faser. Hvor står vi igjen? Er vi på vei over fra det ene til det andre? Jeg vil jo hevde at det finnes som en ganske tydelig konstant en realpolitisk tradisjon som har ligget der. Den er ikke like tydelig uttalt i alle faser. Særlig på 90-tallet, hvor vi er i euforiperioden, så skapes det et inntrykk av at skal vi si, vi går inn i en fase hvor realpolitikken blir litt diskreditert, fredsengasjementet vårt og så videre. Men altså systemet, de som forvalter interessene våre, de jobbet jo like mye videre også i den fasen, selv om det ikke nødvendigvis ble reflektert i alle stortingsmeldingene fra Utenriksdepartementet. Men vi er jo i en fase hvor man alltid må forholde, dimensjonere våre idealer, og vi har en pakke med det som er viktig i forhold til det mulighetsrommet vi har. Det er derfor jeg også stilte spørsmål om engasjementspolitikken nå, som har vært en i hvert fall viktig norsk politikk, og var en sånn merkevare på 90-tallet, om det nå i større grad må ta inn over seg at det der vi kan gjøre en forskjell, kanskje, det er å være en track 2, eller hva det er, track 1,5, i forbindelse med de store spørsmålene. Naturligvis er vi på vei dit, litt i det små, men det er et spørsmål også om å erkjenne det og reallokere ressurser i slike retninger, og også begynne å fortelle offentligheten om at engasjementspolitikken bør få en annen retning. Ok, jeg ser tiden løpe, så vi er egentlig litt på overtid nå. Så jeg skulle gjerne gitt dere alle en mulighet til å svare på det spørsmålet, men jeg tror vi må stoppe her, denne delen av konferansen. Så tusen takk til alle dere for gode innlegg, tusen takk for gode spørsmål som vi har fått. Og så da blir det et lite sceneskifte, og da er anledning til å ta en liten biopause, og så kommer vi tilbake om kvarter cirka, litt mindre enn det. Og da har vi utenriksminister Ine Eriksen Søreide og leder av Stortingets utenriks- og forsvarskomité, Anniken Huitfeldt, med oss. Så det ser vi frem til. Tusen takk.
Fint.